styre alt egentlig. Du skal styre multitekniker. Ja. Det vet sikkert hvis du er så. Du skal gjøre noe som jeg tror det vil kjenne igjen. Kanskje, men ikke vente. Velkommen, mine damer og herrer. Vi ønsker å inspirere og minne dere på alle de rare bevegelsene vi har oppgitt av til dager. Som kolt av fjulbein får man gjerne stort omrømme i midten. Som man har kalt for den stilen av årene. Du har spørst studium og maktet å holde denne stilen med for å oppstarte dere. Som kolt av fjulbein er gjort for dere. På lang avstand kan vi spotte stive lører og kjekke værfulle små kjekke innningsene ofte som illustrerer for å sannsynlig at man kan sette for en svær. Denne gangen ses gjerne mot daglig i vannsbransjen, og pensjonelle fotballspillere. Som du vandrer i buksa, en mangeløften. Jeg bør takke for både knær og tær innover, og det viser din du mot store sårbarhet. Vi ser her at dere har fått opp å gjøre avslappningsteknikkene fra møte deg selv til døra kurset. Etter kurset blir det beskjedet en symbolus, og man får god arbeidsinnsats gjøre som var. Jeg gjør sånn i bilgangen. Vi ser noen svære tettverksjenter. Vi har en slag i den siden, og vi kjenner i året som er vann.